Hvordan ville dere opplevd kunst hvis dere kunne bare se 5%? Det er 9000 blinde og 300 000 svaksynte i Norge. Hvorfor tror du blinde har lyst til å oppleve museer? Jeg heter Frida Rusnak og formidler. Solo Oslo gir kunstnere og formidlere fra Oslo mulighet til å utvikle sin praksis. Jeg formidler, og i mitt prosjekt hadde jeg lyst til å jobbe med blinde og svaksynte, og bruke sjansen til å jobbe med Munch-museet til å finne ut hvordan jeg kunne jobbe med en gruppe som jeg aldri har jobbet med før. Vi har lyst til å gjøre flere oppmerksomme på et begrep som vi har kommet på, som heter blindkludering, der flere blinde og svaksynte blir inkludert i kulturlivet og veldig mange forskjellige aktiviteter. Det er mye tilrettelegging og universell utforming som ikke er på plass, som er en viktig del av det å kunne leve som alle andre. Hei, mitt navn Vegard. Jeg 29 år og studerer sosialantropologi på Blindern. Mitt navn Nora. 22 år, studerer på UiO og sitter i sentralstyret til Norges Blindeforbunds Ungdom. Jeg kontaktet Norske Blindeforbunds Ungdom og inviterte en liten gruppe til å være med på et testbesøk på Munch-museet med meg og se på kunst sammen. Dette med å orientere seg i rommet, som var ganske sentralt. Så ble det da en taktil pidstall utenfor som viser liksom oversikt over rommet og hvordan rommet ser ut. Når publikum kommer inn, så vil jeg at de skal ha friheten til å bare ta inn kunsten med sine helt egne tanker, følelser, uten å tenke for mye på rommet rundt, uten å tenke på de barrierene som kunstmuseer kan ha, da. Jeg vil liksom fjerne alle de vanskelige tingene. Også at kunsten står igjen. Jeg håper prosjektet inspirerer flere museer til å stille seg selv spørsmål om hvem de når, og jobbe mer med inkludering av blinde og svaksynte.